svært godt egnet til krig og plyndringstokt, skrev regjeringen om hvorfor de valgte navnet Langskip på karbonfangstprosjektet sitt. Kanskje skjønte de hva FRP ville forsøke å gjøre. De borgerliges egen månelanding er i fare. Karbonfangst i Brevik og på Klemetsrud, mulig med lagring 3 kilometer under havbunnen i Nordsjøen, til den foreløpige prislappen 25 milliarder kroner. Hvor staten skal dekke 17, kanskje 18. Eller blir det kanskje ikke noe av hvis Fremskrittspartiet forsøker å stoppe det, Jon Georg Dale? Nei, det prosjektet som regjeringen har lagt fram nå kan ikke Fremskrittspartiet støtte. Og grunnen til det er jo at det er for stor grad av skattebetalerne som må ta både risikoen i prosjektet, og ta, som du allerede var inne på, opp mot 18 milliarder kroner i kostnader, mens det er de selskapene som står bak, som eventuelt har oppsider av å lykkes, og kan fritt selge sin teknologi etterpå. Vi er kritiske til dette fordi regjeringen ikke har gjort jobben godt nok med å få ned kostnaderne, med å faktisk få kontroll på hvor mye skattepenger en kan bruke på dette prosjektet. Det vitner om for svak økonomistyring, det vitner om for dårlige prioriteringer, og det er dette prosjektet som regjeringen har presentert, har for høy risiko til at Fremskrittspartiet kan være for det. Det var mye dommedag over dette prosjektet, og da lurer jeg jo på hvor mange FRP-ministre har vært med å planlegge det. Det er mange, og det var viktig for oss at hvis vi skulle gå videre gjennom ulike faser med dette, så skulle vi ha med flere prosjekt, slik at vi skulle bruke flere ulike prosjekt som konkurrerte mot hverandre til å få ned prisen. Men det er jo den konklusjonen regjeringen ikke har dratt. I stedet for å bruke disse prosjektene, få dem til å konkurrere, få ned kostnaden og risiko for skattebetalerne, så velger de å gå videre med 2 prosjekt som øker risikoen, som øker skatteregninga, og så gjør de en ting til. De sier at skattebetalerne må ta det vesentlige av risikoen med prosjektet, mens de private investorene trekker hele oppsider hvis en lykkes. Men, og det har vi aldri vært for, hverken når vi har satt i regjering eller når vi har vært i opposisjon. Så da Sylvi Listhaug gikk ut døra i januar som olje- og energiminister, da var dette prosjektet helt annerledes. Da var dette et bra prosjekt, altså. Du hadde ingen tatt stilling til disse prosjektene, fordi vi var i en helt annen fase. Og det er det som er vår en annen fase, men man planlegger over lang tid. Har det prosjektet plutselig gått fra å være et kjempegodt prosjekt når dere satt og styrte til å bli veldig dårlig nå? Nei, så fort? Det er ingen i Fremskrittspartiet som kritiserer teknologien. Nei, så den er bra? Det er ingen utfordringer med. Det norske næringslivet er vel så egnet som politikere til å vurdere risiko i teknologiskift. Den vurderingen har ikke vi gjort. Det vi har gjort er en vurdering av det forslag som regjeringen nå har levert. Og det sier at det er skattebetalerne som skal ta regninger. Det er skattebetalerne som skal ta det alt vesentlige av risikoen, men det er selskapet som stikker av med gevinsten. Og det er en ubalanse. Da må jeg bare spørre om den ubalansen. Nå har du sagt det 3 ganger, men den ubalansen, altså dere har jo allerede akkurat vært en pådriver for en kraftig skattepakke til oljenæringen. Hvem er det som betaler for det da? Det er jo norske innbyggere som får igjen inntekten av når vi faktisk lykkes med å holde opp aktiviteten på norsk sokkel gjennom å utvinne mer olje og gass, gjennom å få i gang aktivitet, så det kommer jo de inntektene tilbake igjen fordi vi har 78% beskatning på de ressursene. Du sier det er et bra prosjekt, teknologien er bra. Vi skal høre snart. Det vurderer næringslivet, den vurderingen har ikke vi gjort. Et annet prosjekt som dere gjerne vil bruke penger på, det er for eksempel hvis man skal redde Norwegian. Hvor er det skal hente de pengene fra? Det vi har sagt er at vi er opptatt av å sikre arbeidsplasser i Norge. Og så har vi sagt, hvis vi gjør det, så må staten bidra, men da må også selskapet og kreditorene gjøre sin del av jobben. Og det er akkurat det samme rasjonale som ligger bak at vi sier nei til det regjeringen nå har foreslått. For i motsetning til det Fremskrittspartiet har sagt om Norwegian, nemlig at de andre aktørene også må ta sin del av jobben, sin del av risikoen, så sier regjeringen med sitt forslag at 80% av risikoen i prosjektet, 80% av kostnaderne i prosjektet, er ikke selskapet som skal ta, det er norske skattebetalere. Ja. Og hvis man ser i oljebransjen generelt, så er det det jevne som skjer hele tiden. Nå skal vi høre faktisk hva oljebransjen selv... Nå skal vi høre hva oljebransjen selv synes om deres nei til karbonfangst.
Det en samlet industri som står bak ønsket om å få realisert dette prosjektet. Det viktig for hele næringen at vi nå får det på plass. Det det som blant annet skal sikre industriutvikling og arbeidsplasser fremover når vi nå skal omstille oss videre. Så vi har ikke gitt opp håpet. Vi håper nå på at forhandlingene denne høsten skal sikre nettopp at dette prosjektet blir realisert. Hørte vi Anniken Hauglie i Norsk olje og gass. Er det pussig å være på koalisjonskurs med oljenæringen? Nei, det ikke det i ditt tilfelle. Jeg har forståelse for at når olje- og gassindustrien får store forretningskonsept til 25 milliarder, men bare trenger å betale 8 av deg selv, fordi skattebetalerne tar resten av regningen, at de får det. Det enkelt å forstå. Det et enkelt rasjonal i. De har tro på din teknologien. Det fint. Det som problemet... Ja. Vi må videre til Stefan Heggelund, energi- og miljøpolitisk talsperson i Høyre. Når du hører Jon Georg Dale her, Fremskrittspartiet, hvordan skal du løse dette? Vi har hatt gode samtaler med Fremskrittspartiet og sitter i regjering med Fremskrittspartiet nå i mange år, så altså, løsning finnes det sikkert, men det som overrasker meg i denne saken er jo at Fremskrittspartiet så til de grader snur ryggen til norske industriarbeidere. Det en grunn til at LO, Industri, Energi, NHO, Norsk olje og gass er for dette prosjektet. Det fordi de har tro på teknologien, ja, men det også fordi at dette vil bidra til å trygge tusenvis av norske arbeidsplasser, norske industriarbeidsplasser, forlenge norsk olje- og gassalder, viktig for arbeidsplasser langs kysten og over hele landet. Det jo en av grunnene til at vi ønsker dette, fordi vi vet at verden går stadig fremover. Vi vet at vi lever i en verden som kommer til å kreve langt mindre utslipp fra produkter som kjøpes på markedet. Og derfor, hvis vi ønsker å beskytte vår industri, hjelpe vår industri i en omstillingsfase, ja, da må vi også ta i bruk denne teknologien. Og så det en rekke feil i det som Jon Georg Dale sier. Det ene at han prøver å lage et bilde av at selskapene ikke tar noe risiko. Og la meg da bare si sånn, dette ikke noe Mongstad-prosjekt. Her selskapene inne med rundt 4 milliarder kroner. Det et insentiv for selskapene til at de også skal være med og lykkes. Det ikke sånn at selskapene bare har fått en blankofullmakt. Så påstår han at regjeringen her har gått for 2 prosjekter. Nei, vi nemlig også opptatt av at vi skal bruke pengene på en skikkelig måte. Derfor så sier vi at vi går for 1 prosjekt, men vi kan stille opp også for det andre prosjektet, dersom de også finner andre finansieringsløsninger, blant annet fra EU. Ja, og det kan faktisk henge litt hardt nå etter det man ser. Men Dale, hvor mye penger det du mener skal hentes inn da, som ikke skal betales av staten? Nei, jeg mener det må ta et betydelig kutt i prosjekter. Nå det prosjekt som dere har sittet og vært med og planlegge, hvor mye da? Hvis du skal stille spørsmål, så må du nesten få lov å svare. Det andre er at i tillegg til det, så kan det være sånn at skattebetalerne tar risikoen, og selskapet sitter igjen med en eventuell gevinst. Og det derfor det enkelt å stille Stefan Heggelund 2 spørsmål. Er det rett eller feil at det skattebetalerne som tar 70-80% av risikoen i dette prosjektet? Og er det rett eller feil at det selskapet, for eksempel tyskeide aksjonærer bak disse selskapene, som sitter igjen med å eie teknologien, og dermed kan tjene seg rik på det dersom man skulle lykkes etter skattebetalerne har tatt risikoen i prosjektet. Staten med å ta risiko her, og det fordi man såpass tidlig i teknologiutvikling og spredning av denne teknologien. Staten tar også risiko i petroleumsprosjekter på sokkelen. Vi gjør det fordi at det noe vi tjener penger på. Så vet vi at hvis verden skal følge den Parisavtalen, de internasjonale avtalen her, så må utslippene ned. Da må vi også ta i bruk denne type teknologi, og derfor kan dette bli et industrieventyr for Norge. Og dette industrieventyr som du snakker om nå, hvis Fremskrittspartiet ikke vil støtte det, kommer dere til å gå over til andre siden og hente støtte der? Vet du hva? Jeg kommer til å si, nå skal vi behandle denne meldingen, og vi prater alltid med Fremskrittspartiet, så la oss i hvert fall få muligheten til å prate med Fremskrittspartiet. Men hvis dere sier det så viktig, dette prosjektet, det et industrieventyr, det mange tusen arbeidsplasser i Norge,
Skal dere selge det ut når det er flertall på Stortinget for det, men Fremskrittspartiet er imot? Nei, men jeg tror det er viktig å si at Fremskrittspartiet er vår nærmeste samarbeidspartner. Vi prater med Fremskrittspartiet uansett, og så vet vi at på Stortinget så er det selvsagt et ønske om at man skal lykkes med CO2-håndtering, fangst, lagring, transport i Norge. Men vi kommer uansett til å prate med Fremskrittspartiet. Det er helt naturlig når de er vår nærmeste samarbeidspartner, men jeg håper jo at FRP blir enige med oss for å beskytte og skape nye norske industriarbeidsplasser i det som kan bli et nytt industrieventyr for dette landet. Fordi at lykkes vi, så, og dette er et av de prosjektene som... Men Dala, du er kanskje redd for at det ikke lykkes da? Ja, så det, med det prosjekt som regjeringen har lagt fram nå, så kommer ikke vi til å lykkes, for det prosjektet er for... Hvor har du det fra? Det er for høy risiko for... Nei. Hvor har du det fra? Nei, du kommer ikke til å få flertall for det, det er det som er poenget. Du har vært med kvalitetssikret dette, ikke en, men to ganger. Og hva er kvalitetssikret? Fire FRP-statsråder har vært med på kvalitetssikret dette, to ganger. Dette er et godt kvalitetssikret prosjekt. I tillegg til det, så har selskapene kvalitetssikret risikoen. Det er ikke sånn at de bare går inn i det og tenker, hurra meg rundt, de har kvalitetssikret dette godt, og da vet vi at ja, det er et dyrt prosjekt, men det er et godt prosjekt som bidrar til å trygge norsk industri. Det går gjerne å si at det er vår kvalitetssikker. Man må jo lese hva kvalitetssikker skjer, og så er det stor, risiko i prosjektet, og det er kjerne også. Når Stefan Heggelund sier at ja, men vi håndterer dine risikoen på sokkelen, men det vi gjør på sokkelen er at vi sier, ok, men når staten innotekker risiko, så vi, bruker vi Petoro, tek også en gevinst av den risikoen vi teker. Da har vi opp på risikoen. Nå skal vi ta en liten kvalitetssikring av hvordan denne forhandlingen kommer til å gå videre. Vi ønsker velkommen til kommentator Lars Nehru Sand. Tusen takk, Jon Georg Dale og Stefan Heggelund fra Høyre.